du gæren? Hun var tøff. Ja! Det var bra! Var det gøy? Herlig! Det var bare med gang å lukke øynene. Bra, mamma! Det var gøy, da. Ja, det var gøy, da. Skal dere hoppe? En. Oi, der da. Han hoppet bare på en hånd. Ja da. En, to. Går mer opp enn det. En, to, tre. Som ikke har hoppet før. Ja, men... Jeg var ikke helt sikker.